Hei og hjertelig velkommen til denne første brukerveiledningsvideoen for MBFs nye hjemmesider for klubber. Det nye systemet har mye ny funksjon og har en stor oppgradering i at den inkluderer klubbadministrasjonssystemet i grensesnittet. I denne videoen skal vi ta en sånn grov første titt på hvordan det ser ut, og jeg skal forklare litt hvor de ulike tingene finnes i systemet. Den første siden man må bli kjent med er selvfølgelig innloggingssiden, og den har nettadresse admin.bridge.no. Her logger man inn med din personlige bruker, altså den samme brukeren du bruker på bridge.no. Brukernavn vil da alltid være medlemsnummeret og ditt eget valgte passord. Har du glemt passordet ditt, så kan du be om et nytt på bridge.no. Da logger jeg inn som meg selv. Jeg har lagt meg til som en bruker på Harstad Sjakk og Bridgeklubb, og derfor vil vi bruke det som demo her i dag. Denne siden er liksom hovedgrensesnittet for det nye systemet. Her vil vi alltid se hvilken klubb vi aktuelt er inne på. Vi har en knapp for å gå rett til å se nettsiden til klubben, og så har vi en drop-down-meny hvor vi kan velge mellom ulike klubber dersom vi er administratorer for flere. Her kan man også eventuelt ta kretsen, hvis man er administrator der. Vi har tre hovedfaner. Det er hjemmeside, klubbadmin og oppsett. Hjemmeside sier seg egentlig selv. Der redigerer man alt som har med hjemmesiden til klubben å gjøre. Klubbadmin er det samme gamle systemet som dere kjenner fra før av, hvor man kan melde inn og ut medlemmer, man kan endre medlemmer, man kan oppdatere klubbinfo, man kan se på serviceavgiftfakturer, eller man kan melde på klubben på simultan. Man kan både bruke menypunktene oppe i toppen her, og man kan bruke de på siden. Begge deler fungerer. Dette vil vi på sikt erstatte med noe nytt, men det tar nok litt tid. Det tredje hovedpunktet er oppsett. Der kan man foreløpig gjøre veldig lite. Men her er det på en måte infoen om klubben og sidene. Her kan man også eventuelt få lagt inn en domene etter hvert, hvis man har det. Man kan videre sende e-post, altså sette opp en e-postkonto for klubben, hvis det krever at man har et eget domene. Og til slutt, det vil også komme muligheten for å styre hvilke brukere som har tilgang til systemet etter hvert. Det er ikke åpnet for i dag, så skal dere legge til flere administratorer, må dere sende oss i NBF en melding om det. I denne videoen skal jeg all hovedsak fokusere på hjemmesidene. For å komme tilbake dit, så trykker jeg da på hjemmeside, og der har vi seks hovedmenyer. Disse er standard for alle klubbene. Vi har artikler, det er nyhetssakene som klubben har. Vi har resultater, som automatisk henter resultater fra ruter. Det kan ta litt tid første gang man åpner denne, ved å logge den inn. Vi har medlemmer, som automatisk henter medlemslisten fra klubbadmin. Vi har klubbinfo, som automatisk henter klubbinfoen fra klubbadmin. Vi har arkiv. Her har vi mulighet til å legge inn viktige dokumenter for klubben og vise dem på hjemmesiden. Og det finnes også en egen seksjon for årsmøter, som vi skal komme tilbake til i en senere video. Og til slutt så har vi terminliste, hvor klubben kan legge ut en terminliste i mange ulike formater. PDF, tabeller, etc. På sikt vil det også komme en, det vi kan kanskje kalle en eventfunksjon, hvor man oppretter event i en kalender på spesifikke dato, som kan ha ulike attributter, som type påmelding, betaling, ja, ting som måtte henge sammen med det aktuelle eventet. Men per i dag så må man altså lage terminlisten manuelt på gamle måten. Videre har vi på høyre siden, i all hovedsak, disse ulike bibliotekene som finnes. Og man bruker disse for å først og fremst håndtere nyhetssakene. Man skriver altså ikke en nyhetssak på en måte på forsiden, men man går inn i artikkelbiblioteket og lager en nyhetssak. Eller redigerer de som er, fjerner de, etc. Man har også her en mulighet for å importere nyhetssaker fra den gamle siden sin. Så har vi bildebiblioteket, hvor vi laster opp alle bildene som skal brukes, enten som forsidebilder eller i en nyhetssak. Vi har også laget en del standard MBF-bilder som dere fritt kan benytte, som ligger i mappen som heter MBF-bilder. Her er det en del type illustrasjoner som man kan bruke som bakgrunner, og litt lenger bak i her så finner man en del
ja, type klippart bilder som man kan bruke for å illustrere ulike ting som skjer. Vi kommer til å fylle på med mer bilder her etter hvert. Det tredje biblioteket er filbiblioteket. Her kan man laste opp viktige dokumenter for klubben. Filbiblioteket støtter mange ulike filformater, sånn at det er få begrensninger her. Men typisk PDF, Word og Excel er null problem. Og så kan man da via filbiblioteket hente ut en lenke til dokumentet og legge det for eksempel inn i en nyhetssak eller andre steder på hjemmesiden. Vi har også en funksjon som heter kalender. Der kan man opprette disse eventene jeg snakket om tidligere. Foreløpig er ikke denne funksjonen fullt bygd ut. Så det ligger noe her, men foreløpig så er det ikke en sånn veldig brukende sted så mye. Men det kommer. Siste punktet er årsmøtefiler, hvor man kan opprette årsmøter. Det gjør ikke at man på en måte fullverdig får kjørt årsmøte via dette, men her da kan man legge til ulike filer som typisk hører hjemme i et årsmøte, og sørge for at de vises på en pen måte på hjemmesiden. Altså et lite type arkiv. Hvis vi går tilbake til hjemmeside, og disse seks hovedpunktene, de vil vi også finne igjen på klubbens hjemmeside. Så hvis jeg nå går til Harstad Sjakk og Bridge, ved å trykke på Se nettsiden, så ser vi at da ser vi utgangspunktet hjemmesiden til Harstad Sjakk og Bridge, hvor vi finner igjen de seks hovedmenypunktene oppe i toppen her. Ellers så er hjemmesiden bygd opp med slik at det er et forsidebilde som man fritt kan benytte ut, eventuelt legge inn flere bilder som rullerer. Man har noen hovedknapper, man kan også redigere disse, som vi anser som kanskje de viktigste tingene på hjemmesiden. Så kommer nyhetsartiklene listet opp under her. Så kommer det et felt hvor man kan legge inn informasjon om klubben. Dette er type informasjon som man synes er viktig at nybesøkende ser. Bildet kan man gjerne bytte ut. Så er det en medlemsteller som man ikke kan gjøre så mye med. Den teller bare automatisk de medlemmene man har meldt inn i klubben. Så kan man bytte til andre klubber i kretsen. Så har man et lenkefelt under her hvor man kan legge inn valgfrie lenker. Nederst er det en footer som er felles for alle som MBF styrer. Takk, det var første gjennomgang.